Ja, dere ville kanskje ha lagt merke til noen litt andre toner her. Og mannen som står her med dette apparatet heter Dagfinn Grønose, og vi har fått ham hit ned fra Elverum fordi han har skrevet en vise til programmet. Dagfinn Grønose. Og nå er det jo slik, Dagfinn, at ja, det går an å stoppe denne her? Nei, det er det som er feil med. Og det som er feil med? Ja, det er det. Jaha. Men i gamle dager, da stoppet den godt. I gamle dager stoppet den? Ja. Vel, kan du fortelle bare kort og godt hva det dreier seg om? Hva ja, det er for noe? Altså, dette er da en polyfon, og de sto på de gamle hvileplassene langs Lassgjøreveien fra Elverum opp til Trysil. Denne her har stått på et hvilested som heter Svingen i Trysil, men i dag er det Henrik Nyengen i Elverum som har den. Og Nyengen, han har fortalt meg at det var forskjellig slags musikk disse lastkjørene gjerne ville ha. Det var ofte noe som gikk i moll og noe dystert noe, særlig når de kom og var trøtte. Men så ville de ha litt sånn mer med liv i, og så ble det en treskopolka for eksempel. Og det er det som går her nå. En treskopolka, ja. Det bruker den i dag til å raspe poteter på. Åh, ja, vet du! Aha. Andra Åbo finska bataljonsmarsch. Ja. Det hørtes krigersk ut. Ja, ja. Og så hadde de også for eksempel Skjønne Spanien. Og det var det jo ganske pussy at det skulle finnes noe sånt oppover i Trysil og Elverumstrakten. Skjønne Spanien i Trysil? Ja, ja. Ja. Men det er sånn at disse lastkjøregubbene rugger seg og hygger seg og synes det var veldig artig. Ja, men den gir seg ikke. Men oppfinneren har glemt det, ja, og hvordan man skal stoppe den. Det er sånn perpetuum mobile dette her. Nytter ikke med en femøring i hvert fall til. Men for mye for penger her. Ja, det gjør den. Den går og går, den. Er det noen som kan fjerne dette ustoppelige instrument? Men vi skal gjøre det med all ærbødighet, for den er morsom, og den er fin, og har stått på hvileplassene langs lastkjøreveien oppe i Trysilbygdene, og hygget for gutta der gjennom mange år. Skal vi klappe for den? Jeg likte den der. Ja, Dagfinn, kanskje du er vennlig og presenterer vår gjest her, som ja, du har hatt med deg. Det skal jeg med glede gjøre. Ja. Forresten, dette er en jente som kan presentere seg selv. Hun har bodd ved den landsvegen hele sitt liv. Og du heter? Inger Odden. Ja. Og hun har da altså bodd på den største hvileplassen som har vært mellom Elverum og Trysil. Ja. Det var i alt 10-12 hvileplasser, men skogen var den største. Ja, jeg tror vi skal fange opp tråden litt her når det gjelder dette med hvileplassene. Det hele begynte med at du sendte inn en vise som het Den gamle hvileplassen, som vi skal synge senere. Og jeg synes det var morsomt om vi kunne få vite litt omkring dette her. Og det var jo slik i gamle dager at det gikk svære, jeg håper å si konvoier, svære karavaner med hester og lass og lasskjørere på denne strekningen mellom Elverum og Trysil, er det ikke så? Ja. Det kunne jo være opp til, hvor mange kunne det være i en sånn karavan? Ja, karavan, de kan være så forskjellige, det er 10-12, og med dem samlet som kveld, så kunne det bli mange. Hos meg så var det en gang 32 som hadde stallrom. 32 som hadde stallrom, ja? Ja, 32 hester altså. Jeg hørte at det kunne være opp til 100 hester i en sånn karavane. Det grunnet ikke det. Det var vel i tilfelle ved makten og sånt. Ja. Det var nemlig hjemme hos maleren. Og så reste noen opp og noen ned, så det var ikke, ja, det var ikke så mange på en vei, vet du. Nei, jeg skjønner. Nei. Jeg var nemlig oppe her og snakket med en som jeg er sikker på du kjenner, maleren Kai Fjell, ja, som fortalte at han hadde da i sin ungdom vært med å kjøre lass oppover der. Oh, ja. Og han sa at det var den hardeste og strieste og kaldeste og bittreste tid han har opplevet, ja, men at han i dag tenker på den med en helt spesiell glede, som han ofte gjør. Og da har han sittet og lavet noen små skisser her, hvor han tegner denne karavanen, skal vi kalle det det, at disse hestene gjennom terrenget der oppe, en sånn liten vannfarvesak som Kai Fjell har gjort, mens han har sittet og tenkt på de årene han arbeidet som lastkjører som ung gutt, ja, der oppe. Det er et av Kai Fjells, vår store malers, siste verker fra Trysil. Og han har nok vært ute på litt av hvert annet også, for han har lavet sånne småskisser her fra disse hvileplassene som du representerer. Her sitter gubbene inne og koser seg rundt bordet. Det er også et lite Kai Fjell-minne fra den tiden.
Her ser vi for eksempel denne polyfonen. Den står her i venstre. Å, der står polyfonen, ja. Det fra Bergeberget, det der. Antagelig fra Tøllev Skjulstad. Aha. Bergeberget. Så du kjenner interiøret, du, altså? Ja, der kjenner interiøret. Ja. Og så er det en ting. Vi har vist frem polyfonen for det at i denne sangen du har skrevet, og som vi da skal komme tilbake til, så har du denne, du skriver om, der er polka på en plate. Akkurat. Og det er den polkaen der, altså, det er polyfonen det dreier seg om. Og så heter det i omkvedet, viser de at den glade enke er vært, eller vært inne på et av disse kvileplassstedene. Altså, hvem var den glade enke? Det var ikke deg? Nei. Det var det ikke, nei, det var jeg som var mye eldre enn jeg det da. Mm-hmm. Og det var, vært i enke, og hun satt at min del munger også hadde lite kvilplass. Mm-hmm. Ja, så da var det fullt litt, altså, kalt jeg det glade enke. Ja, var glad altså? Ja, det var da fullt litt stannvis da. Ja, og hun ble jo litt av en legendarisk skikkelse, har jeg forstått. Ja. Så du har da hedret henne med å sette hennes navn inn i denne visen. Jeg vet ikke, Kai Fjell, han hadde aldri møtt den glade enke, men hun var et begrep for ham. Og her er måten han har sett henne, altså, sånn rent i drømmen, når han har kjørt oppover der. Der er den glade enke i Kai Fjells strek. Kan dere se enken der? Men hun så ikke slik ut, altså. Hun så ikke slik ut, altså. Det er en gammel bondekjæring. Ja, men en gang i tiden, vet du, kan hun ha sett slik ut. Ja, det er det. Men ikke slik, tror jeg. Ikke det? Nei, den er fra naken hotell, det. For naken? Nei, slik var vi ikke etter vei i Dalel. Nei, ikke midt på vinteren i hvert fall. Nei, vi hadde på oss klær. Ja, men du, Inger, for eksempel, det var jo også kvinner som var med og kjørte. Ja, da. Men hvordan gikk dette her når de kom frem til plassen? Og alle skulle jo ligge, og det var trangt. Ja. Ja, det var ikke det var det verden hadde, og så sorterer den. Det var ikke det. Nå må hun komme til å legge inn meg med i kvinnfark en gang. Men da fikk jeg hederlig omtale, da den sto på oppdaget hva kvinnfark jeg lå med. Å ja? At her den var ingen ordbok. Og mannen likte det ikke, altså? Nei, jeg likte ikke det. Han skulle ikke ha noen kvinnfolk ved siden av seg? Nei. Vi tittet her for de to fortellet om at kvinnfolk ville la seg med. Så det, ja, hun var kledd slik at det kunne misforstås? At du... Nei, da hun lå der i senga og var det fullt fri. Å, ja. Hun hadde lagt seg, hun da. Så våkner hun om morgenen med en kvinne ved sin side, så ble man rasende. Nei, jeg var faktisk før. Han oppdaget det før. Han følte hun lå litt hele natten. Å, han oppdaget det. Nei, han... Han er også opptatt, eller han skjønte seg kvinnfolk. Han var ikke noe glad i jenter, altså. Nei, han var ikke noe glad i jenter. Nei, nei. Han hadde i hjemme, da, tror du. Ja, jeg skjønner. Ja, han hadde i jenter hjemme. Var det i... Og så var han for, kanskje for gammel, jeg vet ikke hvem jeg. Men var det alminnelig blant disse kjørekarene oppover der at de var uglade i jenter, da? Nei. Jeg spurte dem ikke alle etter det. Det var nok i begge deler av det, da. Ja. Og så hadde de, nå er jeg noe tenkt på det, da, vet du, de skulle da inn med hesten, og mm-hmm. De løtte da, tenkte mer på hesten enn på kvinnfolket, altså. Nei, gjorde det, ja. Ja, og kjøringen sin, før de kom ut om morgenen, veien er hjem, så ikke si snøplukant, altså, gluten tenker litt henne. Ja. Ja. Hva slags karer var disse her? Gode karer. Ja. Vel, Dagfinn, du har vilt hedre disse lastkjørerne og de gamle kvileplassene og hele denne... særegen kultur langs veien der med denne visen. Og jeg, hvis du blir med, så setter vi oss på den benken borte der, skal jeg synge den for deg. Og så kan Dagfinn sitte andektig og lytte til sin egen sang. Og det er Otto, nei, unnskyld meg, det er ikke Otto denne gang. Det er Willy Andresen som har skrevet musikken til sangen din. Vil du sitte her hos meg? Så skal vi se om vi kan synge Dagfinn Grønåsets Den gamle kvileplassen. Og så vil det være fint om dere som sitter opp i på publikumsradene her, om dere ville hjelpe oss på det lille omkvedet. Så vi liksom får litt klem på visa til Dagfinn. Nei, du får bare sitte her og være pen og hyggelig, du, så skal jeg se om jeg kan synge. Hva? Jeg skal gjøre det deg med deg, da. Ja, det er fint. Ok, Willy.
jeg har hest og jeg har tryge. Ingen skoger er for dryge. Jeg har kjæring, jeg er glad i, jeg er far. Ingen dalsøk er for trange. Ingen veger er for vrange. Ingen frostnatt er for hestlig og for harm. Og den gamle kvileplassen er den glade enka verdt. Der er rom for hemløs fugl, hest og herk. Der er polka på ei plate, der er kanne med en knert. Der er varme i ei skjorte og en serk. Det er sprengkalt opp på lasset, men det klunker i ei kasse. Og det lukter høy fra løten og fra vang. Med litt spekesill i spannet blir en armodsglad i landet. Ingen strupe er for fattig for en sang. På den gamle kvileplassen er den glad enka verdt. Der er rom for hemløs fugl, hest og herk. Polka på en plate, der er kanne med en knert. Der er varme i ei skjorte og en serk. Jeg er midt i kvite fæla, gjennom vinterskog går færa. Der hver stjerne er et hemt i blankt og blått. Gjennom sommerskog fikk flesten opp i kjærra at med hesten. Syng en trysling for seg sjøl om grønt og godt. På den gamle kvileplassen er den glade enka verdt. Der er rom for hemløs fugl, hest og herk. Der er polka på en plate, der er kanne med en knert. Der er varme i ei skjorte og en serk. Jeg har hestsko over døra, og jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg skal sørge for den aldri gjemmes bort. Men en dag går siste lasse. Jeg skal sitte på ei kasse. Jeg skal synge for Sankt Peter ved hans port. På den gamle kvileplassen er den glade enka verdt. Der er rom for hemløs fugl, hest og herk. Der er polka på en plate, der er kanne med en knert. Der er varme i en skjorte og en serk. Tusen takk for besøket. Takk for visedanken. Den var fin. Hva sa du? Var det synd det ikke var dans i stedet? Da spill opp en blåbær og se! Ja, det har nok vært en del dans på den kvileplassen her, skjønner jeg.